du er heldig snart 50 år. Nå er jeg nærmere 50 år. Nå er det jeg kjenner. Yes! Du kan bare ha... Nei, nei. Jeg er litt så morsom. Du bør få med at jeg får med på meg. Ja, jeg venter i spenning. Ja, du har ikke pause, eller? Nei. Det er nesten sånn at du tisser på deg. Fotogenik, du. Ja, men du har alt prøvd. Ja, det ser bra ut, jeg. Og så tar jeg her. Og så lener du deg bakom meg. Så har jeg tog i mange. Ja, jeg vil gjerne ha en test. Da må vi kjøre litt kjappere. Ikke for vanlig til å ha seg. Bra, så kan du ta et test. Jeg kan da egentlig. Bra. Det er jo helt gull, det. Ærlig. Den er jo faen meg hard knyttet. Sitter du og tar med skolen? Har du spatt til det? Fjerdkjorten? Ja, fjerdkjort. Nydelig, nydelig! Bare, legg deg litt sånn bakpå så du har den der avslappen. Den, ja. Løkringer, det tar vi bort. Og litt lavere med deg også. Sånn står den. Nei, jeg er ikke kokken, ja. Da skal vi lave en... Risotto! Ja. Ja. Nei. Ja, nei. Uttrykk, da tar du en annen posterud. Men vi vil ha litt grann face. Rump og face. Whatever. Absolutt så gammel. Det er veldig bra. Hvor langt det er, jo. Nå, Linn. Ja, det er fotballtrener. Ja, det er gull, altså. Helt kongetore. Nå, se nå. Hva lurte du deg?